huske jeg sa en ny elev skulle komme. Terje, kom inn. Terje, kom da. Hvor vil du sitte, Terje? Ved siden av Jim. Ja, da henter jeg en stol til deg, Terje. Hva kaller du deg? Tjukketerje? Kukketerje? Homoterje? You how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get... Så hun kaller meg pitbull-tære, for jeg har en pitbull. Skjønner du det? Ok, da setter vi oss i en ring og blir bedre kjent med Terje. Ok, kom igjen! Terje, kan du si meg litt om deg selv? Du kan i hvert fall si meg hvor du bodde før. Ikke f***. Det ser ofte banna. Pass deg selv. Terje, sånn sier man ikke på skolen. Jeg snakker akkurat som jeg vil. Har du noen fritidsinteresser? Jeg har en pitbull! Den kan drepe deg! Deg! Og deg! Har pakken kommet? Nei. En øye? Nei. Jim, en øye der. Nei, bare se. Nei, ingen der. Ingen? Ingen. Kristin! The eagle has landed. 1, 2. Nei, hallo! Nei, er det noen der? Nå mener vi litt om å få være på vinduet.